Da fortsetter vi med våre trykkrefter på plater. Vi har funnet ut hvor stor kraften er på en vilkårlig plate A. Du ser på trykket i arealsenteret, trykket i punktet C, eller CG om du vil, og så ganger du bare med hele arealet. Så har du størrelsen på kraften i newton. Hvor virker den? Finn angrepspunktet F. Den er verre. Finn kraftens virkelinje. Angrepspunkt. På engelsk, center of pressure. Så vi skal finne Y, C, P. Og den kommer altså til å ligge litt under arealsenteret, litt under punktet C. Hvor mye kommer til å avhenge av hvordan luken ser ut, hvordan plata ser ut, og hvor dypt den er. Så hvordan skal vi nå gjøre det? Jo, vi gjør det på samme måten som vi gjorde det med det enkle eksempelet med rektangulært kar med en vertikal sidevegg. Vi må ta en moment likevekt. Så det vi egentlig spør om nå, det er jo hvor skal du sette tommelfingeren på andre siden av den plata for å hindre at den vipper? Så det smarte hadde kanskje vært å tatt momentet om arealsenteret her. Men du skal kunne klare det her ved å ta momentet om hvilket som helst punkt. Så vi følger boka, så tar vi momentet om det punktet der oppe. Momentet om O. Overflate. Overflaten, altså i punktet O. Så momentet om O, den veien der, blir lik. Og da tar vi med den ukjente umiddelbart, sånn som vi gjorde det forrige time. Fordi nå har jeg jo kraften, jeg vet hvor stor den kraften er. Jeg vet retningen på den, 90 grader på flaten. Og så ganger jeg nå med en ukjent arm som jeg gjerne vil finne. YCP. Da er jeg kraft ganget med hele den armen der. Så YCP er jo da den avstanden der. Kraft ganger arm gir meg momentet om punkt O. Er lik, fordi nå skal jeg finne YCP, altså må jeg få løst det her på en annen måte. Ja, der kommer du jo ikke unna måtte da summere opp alle små momenter. Så hvordan får vi det? Vi må ta flatintegrale av trykk ganget med vilkårlig arm. Vilkårlig trykk ganger vilkårlig arm over hele flaten. Slik som det. Så det blir jo P0 ganget med Y pluss, og så har vi rho G sinus theta ganget med Y, og så ganget med enda en Y, så vil det bli Y i andre der. DA. Over hele flaten. Sånn må det bli. Hva blir det der? Vel, den første der, første ledd, atmosfæretrykket er konstant, så den går utenfor. Og der står jeg igjen med et flatintegral av en Y, DA. Den har vi diskutert allerede. Det der blir YC ganget med arealet.
definisjonen på en måte på å finne arealsenteret. Oppsummere alle mulige posisjoner. Så den må være grei. Neste ledd, ja, den blir jo litt verre. Vi kan hive utenfor noe konstant her. Rho G og sinusen, den går jo i hvert fall utenfor. Rho G sinus til theta. Men så får jeg her integrale over hele flaten av y andre. Det ja. Hva er det for noe mystisk? Ja, der finner du ikke gjennomsnitt av noe som helst. Men det der, der finner du areal-3G-momentet til flaten. Så her kommer gamle mekanikkkunnskaper til sin rett. Areal-3G-moment, stor I. Og her er det snakk om Y-posisjonen, så da vipper han om X, og han gjør det om punktet O. Så hva er areal-3G-momentet til denne flaten her, når du skal vippe han om et punkt her oppe? Den blir forskjellig avhengig av om du, ja, hvilket punkt du ser han skal vippe rundt, da. Så den der, areal 3G-moment. Om punktet O. På engelsk. De heter vel area moment of inertia. Det er i hvert fall et navn. Second moment of inertia er også de som kaller han. Litt forskjellig der. Den er jo grei nok. Den skal dere nå ha vært borte i før. Det triste nå, det er altså at vi har valgt å se på punkt O som vippepunkt. Når du nå har en eller annen merkelig flate her, så må du da finne ut hva er mitt areal-3G-moment på min flate. Den kan du slå opp i tabeller, i litteratur. Trenger ikke å regne den ut, det er jo bare en ren geometrisk sak. Flateintegral av y andre. Men det kan jo bli griset arbeid, så der er det greit å slå dem opp. Men du finner dem ikke om et vilkårlig punkt. Du vil alltid finne dem om senterpunktet til plata. Så denne her er, sånn som han står nå, verdiløs for oss. Så der må vi jo finne på et eller annet. Vi vil ikke bruke den i xx,0. Vi vil bruke i xx, om senterpunktet, om arealsenteret. Bare for å gjøre det lettere, så døper jeg den der nå til IXX. Jeg gidder ikke å skrive alle de her komma-C-ene, det blir helt sprø. Fordi den der, den får du opplyst om ganske enkelt i tabeller og bøker. Hva er areal-3G-momentet om senteret, arealsenteret? Det er jo det naturlige. Selvfølgelig er det det. Så hvordan skal vi finne den? Jo. Da tar vi jo et flateintegral av, sånn som jeg har definert min y-akse, så blir det da y minus yc opphøyd i andre. Y minus yc, det vil jo være avstanden fra arealsenteret til en eller annen vilkårlig y-posisjon, når jeg nå har vært så dum å velge origo der oppe. Da kan jeg ha det så godt. Så det er den der jeg skal integrere. Da finner jeg den IXX i arealsenteret, eller vipping om arealsenteret. Hva blir det her for noe? Jo, vi har flateintegral av y i andre. Så får jeg minus, hva blir det? To stykker av yc blir konstant, så blir det areal y, dA, og endelig pluss flateintegralet av ja, yc i andre. Integral av yc er jo konstant, så det blir jo bare
den siste, YC i andre ganget med A. Og den der, ja, den var også lik UC ganget med A. Så det her blir jo finere og finere og finere. Jeg mangler en DA her da. Så. Hva er den der for noe? Jo, det var jo den jeg hadde her oppe der. Det var den jeg var på jakt etter. Den som jeg kalte for YXX om et eller annet vilkårlig punkt O. Arealtregelsmomentet om O. Og så har jeg nå minus 2 pluss 1, som da blir minus 1 av YC i andre A. Så der har du parallell akseteoremet, eller Steiners sats om du vil. Hvordan du kan se på et arealtregelsmoment, eller flytte rotasjonspunktet ditt fra et punkt til et annet. Bruker du den formelen der. Så hva får vi? Vår YXXO her sånn. Den hadde jeg altså der. Den blir lik YXX i senter pluss det leddet der. Så vi bare fortsetter her. Er lik P0 ganget med den der. YC ganget med A pluss rho G sinus theta. Og så setter jeg inn for den YXX'en 0. Den er da det samme som YXX, komma C, eller bare YXX for enkelhets skyld. Så kommer det leddet på andre siden, pluss YC i A. Der har vi den. Ja, det står her og det. Alle med på den? Litt omstendelige utregningene her, men bare slapp av. Det er noe vi bare skal gjøre én gang. Så vi får slike verktøyformler som vi kan bruke for enhver flate. Så bare rolig. Bare rolig. Skal vi se, vi er ikke helt fremme ennå. Jeg begynte her. Momentet er lik kraft ganger arm, er lik det integrale som nå er blitt det griseriet her. Den kan vi skrive om litt. Er lik, vi tar en P0, og så tar jeg med rho G YC sinus theta. Og den skal da ganges med en A, og så skal den ganges med en YC til. Da har jeg brukt opp den og den. Må fortsette litt her. Jeg mangler da den YXX'en, kommer som en pluss i tillegg. Rho G sinus theta YXX. Sånn. Da skulle jeg ha det hele. Det her har vi jo sett allerede. Det er jo det samme som den kraften FR som står der. Vi gjør det jo litt enklere. Så de to der er lik det som nå står her. Så da stokker vi på flisa, og så isolerer vi den ukjente. Det er jo den der vi er på jakt etter. Så hva blir han? UCP er lik. Bare dele på FR over hele linja her sånn.
Så hva får du? Du får den alene. UC. Pluss. Så skal vi ha det som står her, dele på FR. Der har vi en søt liten formel. Helt klart. Alle er med på den. Alle ser hvor den kom fra. Vi kjenner den. Ukjent arm som vi skal finne. Aha, da må vi løse integralet, alle disse oppsummeringene av alle små momenter, for å få denne balansen riktig. Ok? IXX, den finner du ved å kikke i boka, for eksempel. Her er det IXX'er for forskjellige flater. Så den er ikke noe vi skal gå og regne ut. Nå kan du også si en... For eksempel på et sirkel. Ja, der har du den. Pi er i fjerde fjerdedeler. Ikke sant? Dette er jo ren geometri. Flateintegralet av y i andre, det har jo ikke noe med fluidmekanikk å gjøre, så selvfølgelig kommer jeg ikke til å bedre om å regne ut den type integraler, det er vanskelig. Det slår vi opp, eller dere får dem bare oppgitt. Andre ting? Men den IXX har ikke noen relasjon med y. IXX har... Har ingenting med y-en å gjøre. Nei, nei. Da kan vi ta vekk det her. Hvilke forutsetninger gjorde jeg her før jeg begynte? Har jeg tatt vekk atmosfæretrykket? Nei, den er med. Så svaret der, det vil være gyldig med atmosfæretrykk, og hvis du ikke vil ha atmosfæretrykket med, ja, må du bare sette det lik null. Så den gjelder okke som, kan du si. Så vi har P0 her oppe. Nå har jeg tegnet bare en vilkårlig flate nede i dypet. Men hvis dette var en del av en konstruksjon her nede, si skroget på en ubåt eller noe sånt, ja, da har du jo et trykk inni ubåten på andre siden av den plata der. Og hvis det er lik atmosfæretrykket, som det jo svært ofte vil være, ja, så kan du ta vekk P0 fra hele problemstillingen din. Men det er opp til oppgaven, hvordan den er formulert, det som avgjør det. Men vi kan ta den som et sånt spesialtilfelle. Hvis P0 kanselleres, ikke det at P0 er lik null, det blir for tåpelig. Da er du ute i verdensrommet hvis du ikke har et omgivelsestrykk. Det blir litt for vilt, så vi sier bare den kanselleres. Altså virker på begge sider. Av plata. Så nå har jeg P0 her oppe over vannoverflaten, og så har jeg P0 på denne siden av flata. På andre siden har jeg da væsketrykket. Så ok, P0 er kansellert. Når vi da skal sette inn her sånn, hva får vi? YCP er lik YC pluss rho G sinus theta ganget med IXX, delt på, og så setter vi inn for FR uten atmosfæretrykket. Der får vi rho G sinus theta der også,
Det var jo veldig greit. Og så får jeg en YC og et areal. YC ganget med et areal A. Så der ser du rho g sinus kan forkortes bort. Det går helt fint. Da blir han litt enklere. Så smak og behag, hvordan du velger å gjøre det. 322a i boka, og det her var 322b. Ene versjonen, eller den andre. Nå er det ikke alle som liker å bruke YC, eller altså de vil gjerne ha dybden rett ned. Så YCP, det var dybden den veien, hvis du vil ha den veien. Som i H-retningen, om du vil da. Da må du jo skrive om litt her. Hvis du stadig beholder YC der, det kan du jo gjøre. Så vil jeg ikke ha den dumme YC-en der. Hva får jeg da? Jo, da dukker en sinus theta opp. Og så under her får du nå dybden rett ned til HC, ganget med A. Sånn kan du gjøre det. Hvis vi ser på det første eksempelet, som jeg da hadde i forrige time. Rektangel. Det var bredde ganger med høyde. Hvor vi hadde da trekantformet trykkfordeling. Der var plata. Sånn. Dybde H. Bredde B inn i tavla. Og vi tar vekk atmosfæretrykket, så kraften er fordelt slik som det der. Og i forrige time fant vi da ut at kraften virker 2/3 fra toppen, eller 1/3 fra bunnen. Hva får vi nå? Vi prøver. Her kan jeg da ta den enkle formelen, hvor jeg har satt inn for atmosfæretrykket som da er borte vekk. Den er ikke med. Og siden den plata her, han ligger jo da 90 grader nedover i dypet, så sinus til theta er lik 1, og dermed vil jo y og h være det samme. Så hva vil jeg få her? Dybden ned til arealsenteret. HCP, ikke y, men h, siden han går rett ned, er lik dybden ned til angrepspunktet, ja, er lik dybden etter arealsenteret, så får jeg pluss. Sinusen, den er 1, og så må jeg slå opp, hva har jeg for et rektangel? Et rektangel, den har vi der, 1/12 bredde ganger høyden i 3. potens. Javel. Det hørtes da vanskelig ut, men vi prøver. 1/12 ganger med bredde, ganger med høyden i 3. potens. Delt på. Dybden ned til arealsenteret. Det var den vi kalte for HC. Og så får vi der ganget med et areal som heter bredde ganget med høyde. Der har vi formelen. Ok. Skal vi se om vi klarer denne her. Hva er HC? Jo, den er jo halvparten av dybden. Midt på her så finner vi arealsenteret. Dybden stor H halve. Så her kan vi nå sette inn. HC er lik H halve. Og så setter jeg inn en H halv her også. Så får jeg pluss, hva blir det, 1/12 delt på 1/2. Det må jo da bli 1/6. Bredden forsvinner, og så får jeg jo H i 3., og så får jeg H i 2. der, så det må bli noe sånt. Stemmer ikke det? Da har du 1/2 pluss 1/6. Hva blir det for noe?
Jo, det skulle da bli 4 sjettedeler. Og 4 sjettedeler er det samme som 2 tredjedels. Så vi får samme svar, selvfølgelig gjør vi det. Spørsmål til den. Hvordan ville dypet nå endre på den avstanden? Hvis du skriver ligningen litt annerledes, skriver han sånn. Bare se på forskjellen mellom de to der. Sånn, da ser man det litt lettere. Avstanden fra arealsenteret her ned til virkelinja. Hvor stor er den avstanden der? Ja, for å få den størst mulig, ser du, så må den der, den dybden der, være minst mulig. Og det minste du kan ha, det er jo det eksempelet her, at du starter i vannskorpa. Hvis du hadde senket den luka der langt, langt, langt ned i sjøen, da begynner den der å bli stor. Og da ser du den brøkken der går mot null. Det betyr de punktene der begynner å smelte sammen. Også fordi da har du ikke bare trekantformet kraftfordeling, da har du en trekant pluss et ganske svært konstanttrykk i tillegg. Da vil den lille variasjonen der ikke bety noe særlig. Så disse avstandene, de blir ikke av verden sånn i meter. Så eneste er egentlig den der med trekantformet fordeling, starter med null der oppe, så kan den bli ganske stor. Noen spørsmål til den? Hvis vi skal være riktig vemmelige, så kan vi jo gi dere noen sånne flater som ser litt sånn underlig ut, eller noe sånt. Eller hvis du ser den flaten her. Sånn. Så vipper du den 90 grader. Hvordan ser den flaten ut? Jo, han ser noe sånt ut. Vær så god, regn arealmoment på en sånn flate som det der. Det er jo en dødelig geometrisk oppgave. Så selvfølgelig kaster ikke vi bort tida på sånt. Men dere har formelen for å gjøre det. Og får du opplyst den der, så er jo ikke det der noe stor sak. Et lite eksempel til før vi gir oss. Det går noe stygge rykter om en gammel rockestjerne. Så det var et spørsmål om han kjørte en Rolls-Royce ut i et svømmebasseng. Det sa i hvert fall ryktene. Nå påstod Roger Daltrey at det var ikke en Rolls-Royce, det var en Lincoln Continental som han kjørte ut i et svømmebasseng. Han var 20 år, han hadde ikke førerkort, og han var ikke helt edru. Så han hadde det med å, hva mer er det som står her, sprenge toalett på hotellene med dynamitt og så videre. Så livlig type. Så vi tar det eksempelet der. En bil i svømmebasseng. Så du kjører en bil ut i svømmebassenget, eller ut i Nidelva, eller et eller annet. Og det var jo en dårlig idé, så du vil gjerne ut. Så du prøver å lukke opp den døra der. Da har du et problem. Et tungt problem. Hvor tungt? Vi har en dybde H. Ned til bunnen av bilen der. Slik som det.
Hvis vi ser den døra der sånn fra siden, jeg har gjort det veldig enkelt da, med en fin rektangulær dør. Ser du den fra siden, så har du vår flate slik som det. Og vi har atmosfæretrykket, P0, som vi nå for enkelhets skyld kan si virker på begge sider av den bildøra. Så selv om du kjører bilen ut i svømmebassenget, så lekker ikke inn vann sånn umiddelbart. Så vi sier vi har atmosfæretrykk fortsatt inne i kupéen i bilen. På andre siden av bilen, av bildøra, der har vi jo da stort trykk, som er konstant, pluss en trekantfordeling, fordi du går dypere og dypere nedover. Så der virker det en stor kraft. Vi skal finne hvor stor den er, og vi skal finne virkelinja. Virkelinja, eller angrepspunktet til den kraften der. Vi må vite noe mer om denne bildøra. Han har en bredde B, og så har han en høyde liten H, for eksempel. Så vi vet størrelsen på den bildøra. Ok. Da begynner vi. Kraften er lik. Og da tar vi det vanlige trikset. Trykket midt på plata, som gjennomsnittstrykk, og så ganger vi med hele arealet. Atmosfæretrykket kan vi altså ta vekk fra problemet. P0 kanselleres. Den trenger vi ikke å ta med. Da har vi bare ro G. Og hva er avstanden ned til midt på døra? Jo, den må bli stor H minus lille H halve. Da er jeg midt på bildøra. Ganget med arealet på bildøren. Liten H og liten B. Bare for å få en sånn viss idé hva vi snakker om her. Hvor stor er den kraften der? Sånn estimat. Ja, hvis jeg sier tettheten er lik 1000, G er lik 10, og dybden er 10 meter. Ta vekk den H-hallen jeg bryr meg ikke om. Og hvor stor er bildøra? 1 meter. Det begynner å bli ganske mange newton det her. 1000, 10.000, 100.000 newton. Det er tungt. 100.000 newton. Du skal løfte 10 tonn for å få opp den bildøra. Uff da, det var kjipt. Hvor er han virker? Dybden ned til virkelinja. Om du bruker Y eller H, her spiller det nå egentlig ingen rolle. Jeg ser bare avstanden rett ned som Y. Avstanden ned til midt på døra. Og så kommer nå pluss. Og så var det IXX for et rektangel. Det var en tolvdel ganget med en bredde ganget med høyde. Delt på. Og så var det her sånn. Dybden ned til arealsenteret ganget med... Ups, den skal være i tredje potens, den høyden der. Ganget med arealet, som da er bredde ganget med høyde. Sånn ser den der ut, og YC, den er da dybden her, H minus lille H halve. Og her sånn, så vil ikke den bli all verden, siden døra er ikke så veldig høy. 1 meter eller 1,5 meter eller hva det blir, den er 10 meter. Så du kommer bittelite grann under senter, men veldig, veldig lite. Det betyr i hvert fall ingenting for deg som skal lukke opp den døra. Hvor det angrepspunktet er i Y-retning, det har jo ikke noe å si. For bildøra er jo hengslet slik at han åpner seg andre veien, ikke sant? Hadde den vært hengslet i toppen, så ville det vært viktig å vite avstanden den veien. Men her sånn, så betyr ikke det der noe som helst egentlig.
Jeg tror med de tallene som boka bruker, så får du vel så vidt det noen centimeter. Ja, ikke noen bry seg om. Problemet å åpne døra. Hvis du ser den ovenifra, så har du hengselet, og så kommer døra der, sånn. Og den var en bredde liten B. Væsketrykket virker midt på, når du ser det ovenifra. Så du får en arm som da heter B halve på den. Og så skal du lukke opp døra, den veien. Da må du bruke en kraft her. Så det er kraften fra deg. Og hvor sterk er du? Ja, 100 kilo klarer man å løfte. Det vil si 1000 newton der. 2000 newton. Men det triste var at han der var i størrelsesorden 100.000. Så selv om du da har en arm som er dobbelt så lang, ikke tale om at du klarer å få opp den bildøra der. Så neste gang du kjører bilen ut i elva, da har du jo løsningen her da. Bare ta det helt med ro, ikke stress, ikke få panikk. Slapp av. La bilen gå stille og rolig ned på havbunnen. Og så bare tar du en pause. Ta seg en sigarett, det er ikke noe særlig lurt. Lille oksygen i kupéen har du bruk for, så bare ta det med ro, sett på CD-en og slapp av litt. Bilen din vil normalt være lekk, det er høl i bilen et eller annet sted. Det er ikke det riktig for alle biler. Ja, det er en gammel boble, folkevogn. Den var tett. Du merket du når du smekket igjen døra, så fikk du dotter i ørene. Hvis du skal bryte deg inn i en boble som er låst, så klatrer du opp den, så hopper du opp på taket, så spretter dørene opp. Så tett er den altså. Mens de fleste biler de vil ha en lekkasje. Hvis det ikke er lekkasje, så ta vinduet og så åpner du det bittelitt rann. En liten glipe. Så du begynner å renne vann inn i kupéen. Prøv å få den glipen så liten at du ikke slipper ut luft. For du trenger den lufta der mens det her foregår. Så da sitter du inne i bilen her. Og bare slapper av. Inntil du får vann til halsen. Hvis du ikke har sluppet ut luften da, så vil det der bli en likevekt. Da vil lufttrykket inne i kupéen bli lik med væsketrykket på utsiden. Og du kan åpne døra med to fingre, ikke noe problem. Men bare glem det å begynne å skyve på den døra der med 100.000 newton på andre siden. Ikke tale om. Ikke tale om. Spørsmål til den der. Sånn som vi har sett på det nå, gå midt på platen, bruk det som et gjennomsnittstrykk og regne ut totalkraften. Retningen 90 grader på platen. Ja, du kan gjøre det sånn. Men hvis du ikke har lyst, så behøver du ikke. Det er ikke ulovlig å gjøre sånn. Finne en horisontal og finne en vertikal kraft. Selvfølgelig kan du det hvis du absolutt vil. På plane flater så vil jeg ikke anbefale det, fordi det er såpass greit å ta det i en smekk. Når vi kommer til neste kapittel, krefter på krumme flater. Den er verre. Og mange sier at det er noe av det verste i hele faget. Den kan være litt nasty. Så der er vi pen nødt til å splitte opp. Da kan vi ikke se det i en smekk, fordi flate normalen endrer jo retning. Så der må vi bryne oss litt mer. Det blir på torsdag. Husk på auditorieøving, som da kommer i morgen. Noen spørsmål? Da stopper vi der.